Hallo folkens, i dag så tenkte jeg å lage en Grand Theft Auto-video. Ja, det er det det heter. Og det jeg tenkte var at jeg skulle race opp på toppen av det fjellet borti her. Mount Chiliad tror jeg det heter. Men da må jeg bare komme meg vekk fra han her som dreper meg, så jeg ser deg igjen om et lite øyeblikk. Fort, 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 fort! Yeah, bro! Oh, shit! Ok. Da er vi ute, og nå skal vi kjøre til det fjellet her, som heter Mount Chiliad, tror jeg. Vi skal sette markeren på det racet der. Eller vi setter den her. Så er det om å komme seg opp dit, skal vi si på 5 minutter. Så da begynner vi nå. Ok, det her blir spennende. Nå er det masse players i game her, og jeg tror det er flere fans her også. Og oi, det var en dårlig sving. Jeg har en følelse at de har lyst til å drepe meg. Ikke spør meg hvorfor, men ja. Det er bare å kjøre på, så får vi se om vi overlever her. Jeg har valgt den dårligste bilen, eller en av de dårligste bilene, men jeg synes den er kul. Og det er ikke om å gjøre å gå fort. Åh! Det blir morsommere når det er litt action, synes jeg, enn at det skal bare gå fort. Så da valgte jeg den bilen her. Åh, hjelp! Katt. Her har vi to hvilere, og han ene svinger også. Oi, oi, oi. Her kommer det... Kommer det en svær bil? Nå har det bare passet seg. Perfekt. Flink til å kjøre, synes jeg. Oi, oi, oi. Her bommer vi på veien. Hjelpes meg. Det er ikke bare bare. Skal vi se om vi kommer oss tilbake her, da. Uff, sånn. Det går så bra også. Ned på veien igjen. Sånn. Oi, hjelp. Og så skal jeg prøve å holde meg på veien nå da, så det ikke blir sånn offroad, for det vil vi ikke ha noe av, vil vi vel? Oi, her glemte vi visst å svinge. Shit! Åh, gud, hjelp. Ja, ja, han fikk meg i hvert fall inn på riktig kurs igjen. Perfekt. Nei, kom det opp, nei! Gud. Dårlig bremse på denne greia her, altså. Dårlig handling. Sånn, skal vi se om vi kommer oss opp i veien her igjen. Det gjorde vi, vet du. Ikke noe problem. Kom da, vekk. Se her. Åh, har vi han fyren etter oss nå? Oi, nei! Åh, dårlig bil. Kom da opp nå. Opp. Perfekt. Bare 3,7 miles igjen nå. Jeg skal gjøre unna på 5 minutter, vet du. Sånn, så kjører vi rundt her. Åh, ja da. Der oppe ser jeg toppen. Yeah. Ikke så langt igjen. Rundt her. Oi. Hvorfor er det her? Nå skal vi synge her. Tar vi av til venstre. Skulle vi hatt på blinklysene, men det har vi ikke. Skal vi se her, skal jeg... Ok, nå... Oi! Kjør ordentlig da! God damn it! Shit. Nå renner tiden ut her. Nå er det bare å ringe til en ny bil. Vi må komme oss opp. Den bilen der er ikke mye verdt. Vi må ta en annen. Åh, kom igjen da, mekanikker. Skal ikke gå på tog heller, det er juks. Så vi bare tar den her, vi. Vi stjeler den. Så kjører vi resten av veien med den. Takker. Har den ikke lyset? Jo, men vi bruker ikke lys. Nice. Da kjører vi på. Der borte, tenker jeg. Nei, vent da. Jo, den der toppen her. Nei, der er den. Skal vi se. Dette skal gå så bra så. Nå er det bare 2,3 miles. Det går unna. Denne bilen her var mye bedre enn den andre greia vi kjørte med. Dette er jo offroad truck. Laget for sånne forhold som det her. Sand og...
varme og ørkenforhold. Akkurat som på bondelandet i LA. Yeah. Ok, nå skal vi kjøre og rundt her. Og her kommer det en skarp sving, tror jeg. Det gjør det. Da må vi... Perfekt sledd, vet du. Sånn. Kjører vi opp her. Det er nå det blir spennende, vet du. Oi, oi. Sving da. Bare jeg ikke feiler og faller ned hele her nå. Det burde vært sånn autovern hele veien, spør du meg. Så, her har vi en bro, vet du. En bro som suser. Her må vi ha lys. Ja. Yeah. Bam! Og her er enden av tunnelen. Her er enden av tunnelen av med lyset. Og her skal vi svinge. Åh, det var for tidlig sving. Oi, oi, oi. Oi, der var jeg tre. Da må vi kjøre opp her. Og så er vi på riktig vei igjen. Nå kjører vi på en sti. Jeg liker hvordan det er toveisfelt inne i tunnelen der. Oppi den øde... Oppi det øde landskapet her. Oi. Over her. Nei, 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 nei. Åh, god. Stopp, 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 stopp. Hjelpes meg. Tror ikke vi klarer det her på 5 minutter, altså. Og her kommer det et jetfly, jo. Det er ikke trygt når man er på tur i fjellen. I fjellen, i fjellet. Der er toppen. Vi må klare det her. Nå det begynner å bli bratt. Vi må nesten ha på lys for at vi skal kjøre i det bratte greiene her. Det er logisk. Og her er så en skygge til et fly. Her kommer det, vet du. Hjelpes meg. Bare for å passe seg. Hvis han begynner å skyte, så er jeg så godt som død. Ok, da trenger vi ikke lys mer, for nå har vi så høyt oppe som det her, vet du. Da går det bra. Nei, skal han ikke kjøre nå, da? Kom igjen. Come on, boy. Åh, hjelp. Er den for dårlig i kraften her? Der ja, kom igjen. Kjør på! Kjør zigzag. Kjør slalom. Kjør opp. Come on, bro. You can do this. Come on, lad. Oh, wow. Hjelp. Se her da. Nå er vi nesten på toppen her. Feilig her, så er det livsfarlig, vet du. Nå kommer vi oss opp bakken her. Oi, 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 oi. Lukk døra, det er farlig. Dette er søren meg risikabelt. Skal vi rundt her. Her var det på med lyset også, gitt. Automatisk lys, det skulle vi hatt her i Norge også. Så vi ikke har det da. Oi, hjelp. Oi, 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 nei, ikke marker han nå. Her må vi komme sånn som kjøringa, og ikke noe annet. Kjør på veggen, det hører med. Sånn. Opp rundt svingen her nå. Så er vi rett oppe ved toppen. Skal vi se her. Oi, oi, oi. Oi, hjelp. Her er litt av en akrobat han er i flyet der. Oi, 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 oi. Her er det smalt. Åh! Åh! Hjelp! Nei! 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 Åh, kom da på veien! Kjør slalom! Kom da opp nå! Åh, bravo! Åh, nei! Kom igjen! Nei! Nei! Åh! Jeg vil ikke ned der! Uff, nei, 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 det her går ikke bra. Åh, gudskelov. Tenk om jeg falt ned der, da. Sånn, kom da opp. Perfekt. Der, skumle veier her oppe, altså. Sånn. Opp her. Og... Nå er vi snart på toppen ved det der merket her. Yeah, der er vi på toppen. Klarte jeg det på 5 minutter, tror jeg. Jeg skal legge til sånn timer, så skal vi se på den. Jeg tviler veldig, men
Uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Jeg håper dere likte den, og hvis dere vil ha mer slike GTA-videoer i fremtiden, så er det bare å kommentere, vet du. Det er det kommentarfeltet er for, så... yeah, bro! Vi kommer oss ut av bilen her, og ta opp her og ta en selfie. Det synes jeg vi fortjener om på slutten. Så skal vi se her. Komme oss på toppen her. Opp her, vet du. Sånn. Så helt opp på toppen. Skal vi prøve å ta en selfie med en jetfly i bakgrunnen. Det hadde vært utrolig kult, skal vi se her. Sånn. Der var jetfly. Pju! Ok, vi lar det stå. Så, yeah. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Så snakkes vi igjen i en annen video. Og yeah, vi prekes. Legg gjerne igjen en like. Åh, hjelpes meg. Hjelpes meg, hva er det som skjer?